Esciaro comando, si muete o quaro, chianto ondora mi santi, esciano ora venni. Jag blev förtvivlad, men jag är så den som du ropar efter. Och du är glad. Jag önskar att du ska vara ända med glad. Jag önskar att du ska få komma ut i det som du är skapad. Jag önskar att du ska lägga bort allt det som stänger på din vilja. Jag önskar att du ska komma ut i det som är dagar i tankar mina. Att du Jesus, för du är mors liv. För du är skapt för en hänsyn. Du är skapt för att förlösa. Du är skapt för att vara ett vittne för mig. Du är skapt för att föra människor till frälse. Du är skapt för att jag kan bli känt. Att människor kan bli känt med mig. Du är skapt för en hänsyn. För att älska dig så högt med barn. Jag älskar dig och önskar att du ska få komma ut i det som är. Du ska komma ut i. Jag önskar att du ska få se min härlighet. Jag önskar att du ska få se gudomliga möjligheter. Jag önskar att du som är mitt barn ska få resa dig i min kraft. Och du ska få resa dig så att du får se potentialet som jag ska ha skapat i dig. Jeg ønsker at du skal slutte å se rundt deg og være redd. Jeg ønsker at du skal holde blikket på min herlighet for å oppleve guddommelighet. Du tenker på denne. Jeg har skapt deg i mitt bilde. Me chieto numeri, scipuero, quella randara me sei. A cuore in sciapuento, quando mori, se mandai. Aria su quanto crendo, riesci a petere a loro e sapandi. Aramo allora su quanto riacquato riesci a solaramente. Aro su quanto che dondo rimento riaro solaramente. Asciambura bullara su quanto noi. E in quanto danni di abbatto riassaliare. Asciambando riallero quanto tu usci sanare. Era ulara sapo a tonto. E con onori. Asciara cotore petenti. Andori me teatro quadria sciopando, aliaro cuero sonto, e chiaro a samandai. Gesù, tu è din svaghet, è din styrke. Når du har med dig noen mennesker, når du sår over ting som skjer, så er det for at ditt hjerte brenner på meg. Ditt hjerte ser det hjertet. Det er mennesker du har rundt deg. Du gråter med de som gråter. Men du skal få lov å se mer av meg. Og du skal få le med de som ler. Og få lov å jule med de som jule. For mitt ord og min sannhet forløser. Men forløser ikke bare deg. Men det forløser også de mennesker som er sende i din vei.
Og du skal få lov å se at tegn under, mirakler, forløsning. Folk blir satt i frihet. Folk blir frelst. Folk som du kan andre se på som ingenting, de brukes. Du skal få se at det reiser opp mitt folk. Det folk som villig. Et folk som kan stå i storm og uvær. Et folk som har erfart hva det vil si å ha motgang. Men jeg skal reise mitt folk opp, og de skal få lov å kjenne at de går i kraften av meg. De skal få lov å kjenne at mitt blod, det jeg gjorde på Golgata, det holdt. At de er forløst, de er satt i frihet, de er tilgitt. Selv om mennesker vender, så gjør det ikke det. Jeg elsker. Og min kjærlighet, den skal utgittes over mitt folk. Min kjærlighet skal flyte gjennom deg og til menneskene rundt deg. Du skal ikke føle at du må dreve og kave og mase. For det vil komme naturlig. Jeg skal føre deg inn i sammenhengen der du skal få lov å se at det virkelig bruker deg. At det virkelig løser ut min folk. At min folk er et folk med ryggrad. Ikke et folk som er kua, men et folk som er oppreist. Som står oppreist i min kraft. Som er i stand til å gå inn i den krigen som de vil møte rundt seg. Men de skal også se at de står oppreist. Denne krigen, at de som går imot, de skal ikke nå det, dere herre. Det herre. De skal ikke nå dere. Og de skal kjenne at dere blir omsluttet av min fred, av min kraft, og min styrke. Vi skal få lov å se at mitt folk er et oppreist folk. Det er et sterkt folk. Et guddommelig folk. Et folk som står i skriv og i skriv. En gianto punto diano sempre che le resce su un aereo. Un gononama resciassano con aereo visce se ne è. O non ho un'occhia, tutto risciapato, come denaro nasce se ne e le ha rossotto le appa andai. A pondorelle eri iscia sono quando agli ha passando la mente, ancun amaro si pinte che eri sotto e eri ascia sanai. Se la c'è angstia non credi, perché eri mito. Te è son scoperto che io non te. Du skal ikke slippe å gå i egen kraft, men du skal få lov å kjenne min guddommelige kraft. Du skal få lov å se at ingenting er mulig for den som er i meg. Du blir oppreist, du blir stansatt, men du skal ikke mangle noe. Jeg vil gi deg alt det du trenger, og du skal få lov å se at du går fra seier til seier. Du skal få lov å se at mitt ord er virkelig kraftig. Når du legger hendene på folk, så skal de få lov til å helbrede. Når du legger hendene på folk, så skal de bli forløst. Når du legger hendene på folk, så skal de få lov å se min herlighet. Du, mitt barn, skal få lov å være med på denne reisen, sammen med meg. Du står ikke alene. Du står i min kraft. Du er omsluttet av min kjærlighet og min styrke. Så gå mitt barn, så sterk som du er, og jeg vil reise deg i den kraften av mitt blod. Halleluja. Takk Herre for ditt ord. Takk Herre, vi gir akt på ditt ord. Men skal ta imot ditt ord her, og gjøre etter det. Herre, la ditt ord, at du blir bevart i hjertet våre, det du har talt her. Vi gjør etter det, Gud. Det virkelig fell i god jord. Jesus. Beskytt et ord i oss, Herre. Jesus. Jesu navn. Jesus. Hør på. Ikke rør. Det er i orden. Takk, Jesus. Det har vært en sterk dag. Det har vært en veldig sterk lørdag.
Vi har jo vært sammen nesten i hele dag. Veldig mange av oss. Jeg har fortalt en del historier. Og det er ikke bare historier og fantasi, det er rene vitnesbyrd om hva Jesus faktisk gjør i dag. Han helbreder, han setter mennesker i frihet. Det er ikke godt å vite om det kommer en historie nå, men jeg kjenner at jeg har et budskap som jeg håper at jeg får hjelp. At dere ber om at jeg må få sagt det sånn som det er meningen at jeg skal si det. Og jeg husker hvor ting står, for det husker jeg aldri. Jeg burde jo vite hvor ting står. Vi skal til Jesaja først. Takk, Jesus. Jesaja, kapittel 6. Jesaja var en mann utvalgt av Gud. Jeg vet ikke om han selv ønsket å være utvalgt av Gud. Jeg vet ikke om han bar på en drøm om at en dag skulle han bli en Herrens tjener og gjøre store ting. Det står ikke så veldig mye om akkurat det. Det er ikke sikkert han hadde det store ønsket om å bli det han ble. Fordi at... tusen takk. Det å være en profet på den tiden der, det var ikke noe kjære mor. De ble forfulgt, de hadde ikke noe hyggelig oppgave. Og det var store konsekvenser hvis du var ulydig. Det er godt vi lever i nådens tidsalder, rett og slett. For det var store konsekvenser, rett og slett, for den som ikke var lydig, som var kalt og utvalgt. I dag har vi heldigvis nåden på en så sterk måte at han er barmhjertig med oss. Og denne gangen så... eller nå i denne tidsalderen så har vi lov til å si nei, uten at vi blir brent levende. Men vi lever med en smerte. Hvis vi er ulydige, så lever vi med en smerte, fordi vi vet hva egentlig vi skulle. Men Jesaja da, det står her i kapittel 6, så står det: Jesaja møter Herren i hans hellighet. I det året da kong Ussia døde, så jeg Herren sitte på en høy opphøyet trone, og slepe av hans kåpe fylte tempelet. Er det ikke vakkert? Serafer sto omkring ham. Seks vinger hadde de hver. Med to dekket han ansiktet, med to dekket han føttene, og med to fløy ham. Og den ene ropte til den andre og sa: «Hellig, hellig, hellig er Herren, herskarenes Gud. All jorden er full av hans herlighet.» Dørpostenes fester bevet ved røsten av dem som ropte, og huset ble fylt med røk. Da sa jeg: «Ved meg, jeg er fortapt, for jeg er en mann med urene lepper. Og jeg bor midt iblant et folk med urene lepper. Og mine øyne har sett kongen, Herren herskarenes Gud.» Da fløy en av serafene bort til meg. Han hadde en glødende stein i hånden, og med en tang hadde han tatt den fra alteret. Og han rørte ved min munn med den og sa: «Se, denne har rørt ved dine lepper. Din misgjerning er tatt bort, og din synd er sonet.» Da hørte jeg Herrens røst: «Hvem skal jeg sende? Og hvem vil gå for oss?» Da sa jeg: «Se, her er jeg. Send meg.» Jesaja hadde et mektig møte med Gud.
den gamle pakt, så var det på den måten. I den gamle pakt, så var det på den måten det måtte være. Og det var bare noen få som var utvalgte til å oppleve Gud på den måten der. Nå, i nådens tidsalder, når du møter Jesus, så møter du Gud i all hans herlighet. Når du møter ham og han flytter inn på innsida, så er det kåpen og hele han som fyller hele deg med sin herlighet. Det er ikke bare at du kjenner at det kribler på ryggen. Det er at hele himmelen flytter inn. Og hele Guds vilje flytter inn i livet ditt. Og det er kraftige saker når man har et møte med den levende Gud. Det er enormt, og i dag så har man jo selvfølgelig, altså du blir frelst og alt den, men så har du mennesker da som opplever at den her hungeren og tørsten etter å oppleve mer med Gud driver dem inn i et gudsnærvær, hvor de får møte Gud på en spesiell måte. Salig er de som hungrer og tørster. De blir møtt av Gud. Men det som er jo det at et møte med den levende Gud forplikter. Fordi at i dette her møtet så er det ikke bare sånn, åh, så fint du kom. Skal vi ha det litt hyggelig? Skal vi snakke litt sammen, ta en kopp te? Skal vi sette oss ned her og prate litt om engler og om en duk og litt om hvordan det ser ut i himmelen? Når Gud møter oss, så møter han oss for å utruste oss, for å hjelpe oss, for å forklare oss og vise oss hvem han er. Og i tillegg så kommer han med en utfordring. Hvis du tenker deg om i hva du har lest i Bibelen med sterke møter med Gud, så ser du det ligger disse elementene ligger der, inkludert denne her utfordringen. Og her ser vi Jesaja, han får spørsmålet, hvem skal jeg sende? Og hvem vil gå? Det er nå bare Jesaja som står der da. Men hvem skal jeg sende? Altså han hadde tydeligvis et valg. Men det første han svarer når han får muligheten, når han får møte den levende Gud, her er jeg, send meg. Tjenestevillighet, villighet til å gi seg over, det å få et sterkt møte med Gud, det skaper en villighet i hjertet til å gi seg til noe. Til å gi seg til kallet, til å gi seg til den levende Gud. Det er en utfordring. Alle sier, åh, så herlig, jeg skulle ønske jeg kunne møte Jesus. Jeg vil se ham. Hvis du hører folk har sett ham, så åh, hvordan så han ut? Hadde han langt hår, kort hår, hadde han blå øyne, brune øyne, hadde han skjegg eller ikke, hadde han liksom hva slags kappa hadde han på seg. Ja, men kjære tid, det er et hellig møte. Det er så hellig, og så rent, og så vakkert, og så nydelig, at det gjør noe med deg. Det gjør noe, det må gjøre noe med deg, fordi du blir berørt av himmelen. Han berører deg med noe fra sitt hellige alter hver eneste gang. Og han berører ditt innerste menneske med ild. Han ønsker å sette oss i en brann. Hvorfor? Fordi han har kalt oss til å gjøre det umulige. Han har gitt oss et umulig oppdrag. Han har det. Han har gitt oss et helt umulig oppdrag. Som gjør at vi er så avhengige at hvis ikke han gjør det gjennom oss, så er det umulig. Vi klarer ikke å få det til på egen hånd i det hele tatt. Han har lagt lista så høyt at det er totalt umulig for oss å gjøre det her. Er ikke det gode nyheter?
tenkte du skulle liksom tjene Herren, så sier jeg det er umulig. Maria fikk beskjed av engelen. Lukas evangelium, ikke sant? Juleevangeliet. Man leser juleevangeliet, så glemmer man hva det står der. Maria, hun sa, når hun fikk beskjed om at hun skulle bli med barn og skulle føde en sønn, så kunne hun ikke forstå det i seg selv. Det var, ja, men det er jo umulig. Det er jo helt umulig at jeg skal føde noe som helst. Jeg har jo ikke vært sammen med noen mann. Det er umulig, dette her som du kommer og sier. Jeg hører hva du sier, men det er jo umulig. Du kan historien, da jeg ikke vet av mann. Altså, det betyr jo at jeg aldri har vært sammen med en mann. Det var jo en jomfru. Og da sier engelen noe helt nydelig. Han bekrefter da tydeligvis at ja, det er umulig. Men den hellige ånd skal komme over deg. Og den høyeste kraft skal overskygge deg. Og det som da fødes, det skal være av Gud. Gud har laget det sånn. Og jeg synes det er ganske spennende å tenke på egentlig. At han har sagt, det jeg ber dere om å gjøre, det er helt umulig. Og det er da du vet det er Gud, vet du. Når det er langt utover hva du kunne tenke deg, av hva som, ja, men det er jo umulig. Halleluja. For det er ikke oss. Da er vi totalt avhengig av at himmelens Herre skal være og gi hvert eneste pust. Og jeg tror det at vi har blitt så flinke at vi klarer å ha møter uten Gud til stede. Vi klarer å ha flotte møter uten at Gud egentlig passer inn. For den radikale Jesus vi møter i evangeliene, han var radikal. Han var ganske vill av seg. Han hadde så mye rart for seg, han ødela absolutt. Jeg leste et sted, jeg må si det, for jeg kom på det. Jeg leste et sånt sitat. Jesus, han ødela hver eneste begravelse han kom i, inkludert sin egen. Jesus gjorde alt, altså han satte alt på huet. Ingenting var sånn som de var vant til når Jesus kom. Og jeg tenker at vi kan ha våre møter uten at Jesus passer inn. Det passer ikke nå, Jesus. Det hender noen ganger han kommer før møtet, og så skjer sånne ting som det her, og noen sier, nei, ikke nå, Jesus, vi må ta det etter møtet. Tenk hva folk sier. De kommer jo inn der, og så ser de at folk ligger. Nei, tenk hva skjer. Og de tror at vi er gærne. Tenk hva de kommer til å si på byen. Tenk hva de kommer til å si når de her prater sammen. Tenk om, ikke sant? Men kjære tid, Jesus er på møte. Og da må jo han få gjøre akkurat hva han vil. For vi er jo Guds forsamling. Hvordan skal vi klare det umulige? Hvordan skal vi klare det som Gud ber oss om? Vi skal forkynne hans rike. Mennesker skal bli frelst. Mennesker skal bli døpt med en hellig ånd. Mennesker skal bli helbredet. Mennesker skal bli satt fri ifra plager, ifra demoner og alt mulig sånn. Klarer du og jeg det? Klarer du det? Nei? Det er jo umulig. Men disiplene, de sa, ja, hvordan i alle dager? Hvordan mener du at vi skal få til det her? Og så kommer han og så sier han, dere skal få kraft. I det dere manner dere opp og ber mye, og faster mye,
og sørge for å gå på alle møter, og sørge for å være snille og fromme og gode mennesker. Du har hørt dette amen fra. Men dere skal få kraft i det Den hellige ånd kommer over dere. Vi klarer ikke å gjøre det oppdraget han har gitt oss uten at han gir oss kraft til det. Som jeg fortalte før i dag, hvordan jeg var vitne til at en fot vokste ut. Jeg mener, jeg kan da vel ikke begynne å dra ut knokler. Jeg klarer jo ikke det selv. Det er jo Jesus. Det er jo han som gir kraft til å gjøre sånne ting. Jeg fortalte om en blodpropp som bare forsvant, og all smerte forsvant. Hva? Vi kan ikke gjøre sånt, vi. Men det handler om å være fylt av ham som fyller alltid alle. Og la han overskygge oss. Sånn at ikke vi, ja, du skjønner, jeg kan ikke det, jeg står opp fordi at det er sånn og slik at du, ja, fint for deg. Så flott. Da er du i godt utgangspunkt, for du har helt rett. Du kan ikke det. Men da må du forstå at du ikke kan. Og så må du si, Jesus, hjelp. Og når han kaller deg opp høyere, og han kaller deg opp til ansiktet ditt, ansiktet sitt, og han sier følg meg. Følg meg. Jeg vil bygge min menighet. Jeg vil fylle deg. Jeg vil bruke deg. Du skal få kraft. Når han sier det, så mener han det, skjønner du? Det er faktisk, han tuller ikke. Han mener det. For han vet at vi trenger det. Og vi skal ikke bli fylt av den hellige ånd, så vi skal sveive rundt og være og kakle i tunger hele døgnet. Det er ikke det som er meningen. Altså, hvis du har lyst til det, det er jo helt greit det. Men det er jo for å være vitner. For å utbre hans rike. For å sette mennesker fri. Vi skal lese, jeg vet du har hørt dette 18 ganger, men det får ikke hjelpe. Etter en eller annen gang må denne mynten dette ned, tenker jeg. Lukas! Evangelium. Lukas evangelium. Kapittel 4. Jeg har lest det så mange ganger, men det er noe, altså jeg er så treig, jeg må ha alt inn med tesje. Så det er Lukas 4, vers 18. Dere kjenner det så godt. Jesus, han leser ifra Jesajas bok og finner stedet der det står skrevet fra vers 18. Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fanger at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn, og for å sette undertrykte fri, for å forkynne et nådens år fra Herren. Dette er arbeidsoppskriften til hans legeme på denne jorda. Kroppen til Jesus sitter i dette rommet. Dette er ditt oppdrag. Bra umulig, sant? Du skal altså forkynne evangeliet for fattige. Og du skal forkynne for fanger at de skal få frihet. Og for blinde at de skal få syn. Og du skal sette undertrykte fri. Og du skal forkynne et nådens år fra Herren. Oppdraget. Hvordan? Først og fremst så må du si et ja. Akkurat som da du ble frelst, så måtte du si ja. Ja, takk. Og så må du godta oppdraget. Og så må du forstå at uten han kan du intet gjøre.
har fortalt noen ganger den historien, men jeg kan ikke gjerne gjenta. Det er jo, jeg hadde en runde hvor jeg ble bedt for, og jeg undret meg veldig på, fordi at det var veldig sånn, Jesus talte veldig sånn kraftig inn i livet mitt da. Og han sa en del ting om ting som skulle skje, ting som skulle komme. Og jeg hadde opplevd en del allerede da. Og så kjenner jeg inni meg at jeg på en måte roper inni meg, ja, men hvorfor det, Jesus? Hvorfor? Hvorfor får jeg lov? Hvorfor i alle dager? Jeg ligger jo her som en klut. Jeg er jo ikke brukende til noe som helst. Hvorfor det? Og da svarer han meg ganske enkelt. Jeg hører det inni hjertet og hodet mitt. Han sier så enkelt. Ikke fordi at jeg ba så mye alt, men sånn. Han sier bare, fordi du sa ja. Fordi du sa ja, så vil han bruke deg. Han trenger ikke noe mer enn at du sier ja. Han trenger ikke at du er en flink kristen. Han trenger ikke at du står på fra morgen til kveld. Men det er normalt når du elsker Jesus, så blir det sånn at du har lyst til det. Det er noe helt annet. Men allikevel, han trenger ikke dine gjerninger. Men han trenger din vilje, han trenger ditt ja, og han trenger å få lov til å fylle deg med den kraften du trenger til å gjøre det umulig. Ja, men jeg trenger ikke det, jeg står for at jeg har det så fint. Jeg har det så greit. Ja, det er lov det. Det er lov det. Det er nåde nok for det også. Men jeg regner med deg å komme på møte fordi du er sulten på å møte Gud. Du kunne sitte hjemme og kose deg nå. Det er lørdagskveld. Du kunne sitte med levende lys. Du kunne sitte og sette på et eller annet program på TV-en. Lene deg bakover i godstolen. Beina opp på krakken. Kanskje til og med du hadde fyret i peisen og det knitrer. Du kjenner liksom julestemningen kommer sigende innover. Snø ut der og... Det er bare vakkert, og du kan kjenne, ja, halleluja, takk at jeg er frelst. Men du har faktisk valgt å rote deg ut i denne snøhaven her ute. Og sitte på noe helt annet enn en stressless. Uten knakende ved i peisen. Hvorfor det? Hvorfor har du kommet? Hvorfor er du her? Jeg tror det er fordi at det er Guds ånd som drar deg. Fordi du har en sult. Du har en lengsel etter noe mer. Og du vet i ditt hjerte at han har kalt deg til noe mer. Du vet at han har en plan og en tanke som er enda mer enn det du har sett. Og at han faktisk ønsker å bruke deg. Kanskje du innimellom tviler og tenker, ja, nei, vet du hva, at jeg er jo, kjære venner, nå er jeg så gammel at nå er jeg ikke brukende, eller kanskje du tenker, nei, nå står jeg midt oppi noe, altså jeg er jo akkurat flyttet, eller du tenker, altså hva som helst, man har alle slags sånne tanker, men jeg tror at det er ikke noe tilfeldighet at du er her. Jeg tror du er her fordi at Guds ånd har tatt deg hit, og ikke fordi at jeg er så god på å preke, for jeg er egentlig ganske elendig, du vil ikke tro det, men... Guds ånd og Guds nærvær er der som Guds folk samles. Han ønsker å fylle deg. Og jeg prater om dette hele tiden. Jeg skal snakke om det igjen. Ja, jeg skal snakke om det igjen. Jeg må snakke om hvordan du skal få kraft til å gjøre det som Gud har bedt deg om. For vi har ikke så mye tid igjen. Jeg er ikke noen dommedagsprofet, ja, men vi skjønner jo det at Jesus kommer snart. Vi skjønner jo det, at det er en tid nå, og så er det ikke mer tid igjen. Vi vet ikke dagen og timen. Og vi må arbeide mens det er dag. Og vi må lyde kallet som han har lagt ned i oss. Fordi at vi ser at mennesker går fortapt rundt oss. Vi har en jobb å gjøre.
Og ikke fordi det fordømmelse, liksom at ja, og se, kom deg ut og evangelisere eller et eller annet. Nei, kom deg opp! Kom opp hit, heter denne konferansen. Kom deg opp til tronen. Kom deg opp innenfor Guds åsyn. Og la han fylle deg med kraft. Sånn at du kan gjøre det som du er ment å gjøre, som ikke alle andre trer nedover øra på deg. Kom, fikk jeg ett amen. Yes! Halleluja! Yes! Nydelig! Jeg har snakket om dette 18 ganger, men jeg greier ikke å stoppe. Jeg må bare, fordi at vi tenker ja, det der med Hellige Ånd da, ja. Den søte hvite dua som kommer der. Med litt sånn kurrelyder eller et eller annet sånn greier. Så nusselig og så var. Så fin. Hellige Ånd. Vær forsiktig så ikke du skremmer den, Hellige Ånd. Vær forsiktig. Lev rent. Vær liksom. Jesaja sa det at jeg er en mann med urene lepper. Han visste at han ikke var så ren som han ønsket å være. Allikevel fikk han et møte med Gud. Allikevel fikk han en berøring. Så nær som hit. Ikke bare noe han så eller tenkte eller sånn. Han fikk det helt på leppene. Det er ikke småtteri det. Han visste at han var urein, at han bodde sammen med ureine mennesker. Han visste at han ikke hadde sjans i det hele tatt. Og himmelen visste det. Men allikevel så velsignet Gud ham. Den hellige ånd. Jeg var og hørte en undervisning som forandret så mye av mitt syn på den hellige ånd. Jeg klarer ikke å la være å fortelle det igjen og igjen. Og det er folk her som har hørt noe av det. Men likevel er det folk her som ikke har hørt. Og du som ikke har hørt, jeg må fortelle deg. Jeg må fortelle deg om den hellige ånd. Jeg må fortelle deg hvem som ber deg om å få lov å flytte inn i enda sterkere grad. For å hjelpe deg til å gjøre det umulige. Det er ikke en litt av svak pinglete due. Så mister jeg fjør her og der. Det står det at Johannes han sa det at den hellige han kom ned over Jesus som en due. Ikke at det var en due, men som en due. Og i en dues skikkelse. Og så har vi laget en svær teologi, og så har vi liksom ordnet med alt mulig. Vi har jo bilder og alt mulig av disse duene overalt. Det er jo nydelige bilder på den hellige ånd. Jeg synes jo det er alldeles nydelig. Men allikevel så kan vi ikke bare begrense oss til det, for han er så mye mer. Han er så mye mer. Og da for deg som kjenner til, vi skal til Ezekiel. I Gamle Testamentet, og der er den hellige ånd beskrivet. Jeg er gift med en mann som faktisk har sett den hellige ånd på dette aviset. Han visste ikke at det var sånn før jeg leste etterpå, at åh, var det jeg har sett da? Vi skal først lese i Ezekiel. Vi skal litt, sånn, litt her og der, for jeg kan ikke lese hele for deg, det må du lese selv. Der er det Ezekiel da, som får lov å se Herrens herlighet. Vi tar fra vers 4. Og jeg så og se, et stormvær kom fra nord. En stor sky med stadig flammende ild. En strålende glans omgav den, og midt i den, midt i ilden, viste det seg noe som så ut som blankt metall. Og midt i ilden viste det seg noe som lignet fire livsvesener, og de så slik ut, og så er det en lang beskrivelse i detalj på alt det han ser i dette her. Og så står det, jeg må hoppe litt, bitte grann. Så går vi videre til, vi har fortsatt i kapittel 1. Fra vers 26, siste del. Noe som lignet en trone. Her plutselig så er han ikke så presis når han skal beskrive.
kan ikke beskrive den hellige, han kan ikke putte han i en boks, skjønner du. Så står det, og på det som lignet en trone, var det en skikkelse som en menneske å se til. Fra det som syntes å være hoftene oppover, så jeg noe som lignet blankt metall, som ild å se til, med en ring av lys omkring. Fra det som syntes å være hoftene og nedover, så jeg noe som lignet ild. Den var omringet av strålende glans. Som synet av buen i skyen på en regnværsdag, slik var synet av glansen rundt omkring. Slik så Herrens herlighet ut. Slik den viste seg for meg. Og da jeg så det, falt jeg på mitt ansikt. Og jeg hørte røsten av en som talte. Når du ser Guds herlighet, så klarer du ikke å stå på beina, skjønner du. Det er godt gjort i så fall. Så går vi til kapittel 8. Her skal du se hvorfor jeg sier at det er ånden, hvorfor det er en hellig ånd. Altså, Guds herlighet er jo vist gjennom hellig ånd. Det er jo Guds herlighet som kommer over oss, det er Guds herlighet som manifesterer. Vi skjønner at det er Guds nærvær, at det er Guds ånd. Men allikevel så skal vi ha det liksom litt inn med pesje alltid. Og der står det da i kapittel 8. Jeg tar fra vers 1. Det skjedde i det sjette året, i den sjette måneden, på den femte dagen i måneden, mens jeg satt i mitt hus, og Judas eldste satt foran meg. At Herrens hånd kom over meg der. Han er ganske presis i alt mulig, og så begynner han å skal beskrive det som har skjedd. Og jeg så og se. Det var noe som var som en ild å se til. Fra det som var å se av hans hofter og nedover, var alt som ild. Og fra hans hofter og oppover, var det som en glans å se til, som skinnet av blankt metall. Han rakte ut noe som lignet en hånd, og tok meg ved en lokk av håret på hodet mitt. Og ånden løftet meg opp mellom jorda og himmelen, og førte meg i syner fra Gud til Jerusalem, og så videre, og så videre. Det står altså i slutten av vers 3 at «Og ånden løftet meg opp». Å beskrive denne kraften som er tilgjengelig for oss. Esekiel klarte det ikke. Daniel klarer det ikke. Jesaja klarer det ikke. Ingen av disse, ikke engang Johannes døperen, klarer å beskrive ordentlig hvordan den hellige ånd ser ut. Men Johannes han sa, jeg så. Altså, du kan se ham. Og det er ikke det at det er noe mål i seg selv, men det har noe med det å ha rett syn på den hellige ånd. Når Jesus sier den hellige ånd skal komme over deg, og han skal overskygge faktisk deg, hans kraft, den høyestes kraft, det er hellige ånd, skal komme i deg, så er det denne karen her han snakker om. Den som jeg nettopp har beskrivet, som er full av ild og kraft, som ser ut som en menneskeskikkelse, som er full av ild, og det ser ut som ild. Det betyr ikke at det er den der domsilden som kommer da og skal brenne deg opp og alt det der greiene som den driver og skriker om fra dommedagsprofetene. Dette her er jo Guds reine, lutrende, rensende kraft. Altså som mannen min kaller det for en kraftpakke. Rett og slett. Du er ikke kraft at det er du som kommer over deg. Det er kraften til Gud selv. Hans herlighet kommer over deg og i deg og fyller. Du er et tempel for den hellige ånd. Fyller tempelet som er deg. Sånn at du kan gjøre det som er umulig. Det som er umulig for mennesker er mulig for Gud. Fordi han har gitt oss tilgang på denne kraften ifra himmelen, og da må vi ha vett på å si ja takk.
Og det står det, bli fylt av ånden. Bli fylt av ånden. Så det er ikke en engangsopplevelse som du gjorde en eller annen gang bortimellom. Dette sier jeg så ofte, men jeg sier det igjen. Det er ikke en engangsopplevelse. Det er det som gjør at vi kan gjøre det vi kan gjøre. Uten ham kan vi intet gjøre. Du ønsker å nå familien din. Du ønsker å nå din vennekrets, kanskje arbeidsfolka rundt deg. Du ønsker å nå de menneskene som du møter i hverdagen. Hvordan? Ja, det er så hardt her. Hvilket tro hvor hardt det er. Altså, jeg har hørt det så mange ganger, hvor hardt og kaldt og vanskelig det er her i Harstad. Men hard stad. Skulle noe være umulig for Gud? Må ikke finne på å tro sånne løgner som at dette er en hard stad. Dere er jo her, og dere er bærere av Guds hellige ånd. Skulle noe være umulig for noen av oss på de stedene som vi representerer? Hvordan skal dette gå til? Jo, bli fylt av ånden. Bli fylt av ånden. Jeg klarer ikke å la være å prate om noe annet. Jeg. For altså, det er den eneste løsningen. Hva er den hellige ånd? Jo, det er Guds nærvær midt iblant oss. Det er Guds nærvær som kommer og berører oss. Du smaker og kjenner Gud selv. Igjennom hellige ånd. Hellige ånd er treenighetens manifesterte nærvær hos oss. Og du trenger det her. Jeg trenger det. Jeg er så avhengig. Jeg er så avhengig at jeg vet ikke hvordan jeg skal klare meg ute. Jeg skjønner ikke. Altså, selvfølgelig når jeg ble frelst, så fikk jeg den hellige ånd. Du får jo den hellige ånd når du blir frelst. Sant? Det er noe med det. Men det har noe med det at du har alle disse tingene, de ligger inni deg. Men så har det noe med det at du må slippe det løs. Du må la den hellige ånd få lov å overta. Han kan ikke bare bo på bakrommet og tas fram en gang iblant når du kjenner litt frelsesfryd. Han må få lov til å komme og leve i ytterdøra. Han må få lov til å være i stua og kjøkkenet overalt i hele tempelet ditt. Han må få lov til å fylle hele tempelet, sånn at han får lov å overta, så du får kraft til alle de tingene du skal gjøre. Og da blir du ikke sliten. Jeg selv, nå er jeg veldig ærlig da, men det skal man vel være. Jeg selv har egentlig et sykdomsbilde som ikke er helt ordentlig. Og det er jo tro på helbredelse. Ja da, jeg tror på helbredelse. Ja, jeg gjør det. Absolutt. Men jeg har kommet veldig langt i den helbredelsen. Men det fungerer på den måten at når jeg gjør ting som ikke Gud har bedt meg om, så blir jeg syk. Og jeg tuller ikke, jeg blir syk. Hvis jeg... Jeg har forsøkt meg på, og jeg har jobbet i barnehage. Jeg elsker barnehage. Jeg jobber på 0-3. Elsker det. Altså, det er bare helt nydelig med disse her ungene og alt det der. Og jeg var jo så lei meg, for det var ikke mulig. For jeg fikk det ikke. Jeg klarte en stund. Og så ble jeg syk. Og måten jeg ble syk på, det var jo rett og slett at jeg fikk jo aldri diagnos, for du kan ikke liksom diagnostisere det, de sier jeg tror det er det liksom. Altså det var den her utbrentheten, den ME-en, det der at du får feber, du blir bare liggende på sofaen, du klarer ikke å reise, du klarer ikke å løfte deg, du klarer ikke å løfte hodet, du bare vil sove, og uansett hvor mye du sover, så blir du aldri utvilt. Du blir suset i hodet, du kjenner, og sånn som jeg hovner opp i kroppen, jeg får så mye problemer, jeg får ikke sove skikkelig om natta, og jeg, altså, i det hele tatt, jeg blir syk. Ordentlig syk. Jeg fungerer ikke. Jeg klarer ikke å fungere. Hvis jeg forsøker å gjøre noe som ikke Gud har bedt meg om. Derfor er jeg veldig nøye på å holde meg innenfor. Og si nei, der hvor jeg må si nei. Jeg må skjerme meg når det ikke er ting som Gud har bedt meg om. Men, jeg vet ikke, jeg kjenner ikke noen som reiser så mye som meg, som får lov å møte så mange mennesker som meg. Altså, det er mange som kan, altså, jeg kjenner ikke personer da. Altså,
holder jo på stort sett 24 timer i døgnet med å snakke med folk og møte mennesker og ha møter. Altså jeg har jo, vi er jo oppe i en 10-12 konferanser i måneden, nei, i måneden, ja. Ja. Ikke i måneden, i året. Vi reiser og vi beveger oss og vi er et team, vi holder på med så mye. Og det som er at ja, jeg kjenner at jeg blir ikke sliten. Jeg burde blitt det. Men hva er det som gjør at vi kan gå og gå og gå og gå og gå og gå? Det er fordi at vi har vett på å fylle oss med Den hellige ånd. Uten Den hellige ånd så er det helt umulig for meg å gjøre noe av det jeg gjør. Jeg vet så godt forskjellen, og jeg orker ikke å leve uten. Jeg vet at jeg blir syk, fysisk og psykisk. Jeg har forsøkt å si nei til Guds kall. Anbefales absolutt ikke. Det er ikke noe særlig hyggelig. Jeg opplever det at han har kalt meg til å rope ut det her. Mitt folk, la dere fylle av Helligånden. For tiden er kort. Han kommer snart. Og det er mennesker som dør der ute. Det er mennesker som trenger at du er fylt av Den hellige ånd. At du er fylt av visdom. At du er fylt av nådegaver. At du er fylt av kunnskapsord. At du er fylt av bønnens og nådens ånd. At du er fylt av ham som fyller alt i alle. Så du er hans hender og føtter til en døende verden. Han er så lengtende etter at du skal si ja. Jeg vet det koster. Jeg vet det koster. Men har du råd til å la være? Livet forandres når du får et møte med Gud. Det skal forandres fordi vi har med Gud å gjøre. Og du og jeg, vi er kalt til å være annerledes og til å forandre liv. Når vi kommer inn i et rom, så skal vi ha med oss himmelen. Og så skal han som bor i oss få lov å påvirke de som er i det rommet. Ikke fordi vi er så flinke, men fordi han bor i oss. Så kan vi forkynne evangeliet om nødvendig med ord, som det blir sagt. Solfrid, jeg har bedt og bedt og bedt og bedt og bedt og bedt. Hvorfor skjer det ikke noe? Be meg at noen som er fylt med Den hellige ånd skal si ja. Om ikke du kan gå, så be Gud om å sende noen som er fylt av ånd og kraft. Uansett. Han har en så mye høyere vei. Han har så mye mer. Jeg vet, jeg kan ikke overtale deg, men jeg kjenner så sterkt hvordan ånden driver og driver og driver. Si til mitt folk at de igjen må fylles med Den hellige ånd. Sånn som den første menighet da de satt på øvre salen. Da de hørte at det kom en lyd. Og hvordan hele rommet ble fylt. Og så ble alle sammen fylt. Og det viste seg tunger som var ild. Som den aller første menigheten, så skal menigheten igjen gjenoppstå som en åndsfylt, kraftig, sterk bevegelse av Gud selv. Igjen skal han reise sitt folk opp og gjenopprette. Igjen skal han sette standarden.
Og igjen skal vi være det folket som heter, setter hele verden opp ned på hodet. Igjen skal vi si, se hvor de elsker hverandre. Igjen skal vi se at du går nedover gata og bare skyggen av deg faller på noen. Fordi Gud med, så blir folk helbredet. Igjen skal Guds herlighet fylle alle rom og templer. Og igjen skal Guds herlighet innta menigheten og innta oss. For han kommer, og han kommer meget snart. Og vi leker ikke menighet. Det blodig alvor. Og ja, vi kan le. Og ja, vi kan rulle. Og ja, vi kan rope. Vi har lov til å fryde oss i Herren. Men når du reiser deg fra gulvet, så har du en jobb å gjøre. Når du reiser deg fra stolen, så har du en jobb å gjøre. Og den er helt umulig uten den hellige. Så han skal døpe dere med den hellige ånd og ild. Så du brenner, men ikke brenner ut. Og jeg kan ikke noe annet enn å bare igjen innby. Ikke til at vi skal be for deg, for det vi er vi. Men vi kan stå sammen. Sammen så kan vi forløse ting. Men han vil bare ha ditt ja, han, enten du sitter der, eller om du går frem, eller hva. Men han vil ha ditt ja, ditt helhjerte ja. Det er en sang som heter at Gud, han gir ikke hjertet sitt i biter. Han gir hele hjertet til oss. Det er på tide du gir hele hjertet ditt tilbake. Noe mer har jeg ikke på hjertet. Så jeg prater videre nå, så ødelegger jeg bare det han har begynt på. Himmelske far, jeg ber om at du igjen skal reise opp din menighet som en kraftfull menighet. Jeg ber om at det ikke bare skal være sånn at vi leser i historiebøkene om hvordan det var en gang, den gang da. Takk at din herlighet skal være større nå enn han var. Jeg ber om at din herlighet skal fylle tempelet på en helt spesiell måte. Jeg ber om at ditt nærvær skal nå fylle dette rommet og fylle hver og en som sier ja. Og hver og en som har et hemmelig ønske om å oppleve akkurat de tingene her. Herre, jeg ber om at du igjen utruster ditt folk. Sterkt og dypt. Takk at du har gitt oss bare et helt enkelt ord, du sier kom. Så nå overlater jeg bare resten av kvelden til deg, Herre. Jeg ber om at du skal berøre mennesker til helbredelse. At du skal fylle folk med glede, med fred, med visdom, med kraft, alt som trengs. Jeg ber om at du skal utruste. Gjør noe nytt, Jesus. Eller rettere sagt, gjør som du alltid gjør. Gjør det som er normalt for deg. Berør oss enda en gang, så vi kan stå sterke i din herlighet. I Jesu navn.